Jeg tar veldig fort. A. Når en gjenstand ligger i ro, er den ikke påvirket av krefter. Det er feil. Det kan godt være påvirket av krefter, men summen av kreftene må være null. Feil. Sum av krefter er null. Dersom summen av kreftene som virker på en gjenstand er lik null, må gjenstanden ligge i ro. Feil. A er null. Akselerasjon er null. Altså, så den kan ha konstant fart.